Her face. Et spill som ikke er streama før. Nei, ikke før. Før. Det er gratis. Helt gratis. Så. Ja. Det er mange forskjellige modder. Du kan være sniper. Det her er standard. Det er SMG. Eller ikke SMG, men AR. Du, han kan gi ammo. Det her, det er shotgun dudan. Ja, shotgun. Folk. De kan gi. Tror de som kunne heal eller noe sånt. Og så har du SMG-fyrene. Ja. Og så har du jo sniperne, da. Og jeg, min favoritt er jo... min favoritt... er jo sniper, som dere sikkert ser. Ja, så la oss bare komme i gang. Men det er 16 år på det, men... ja. Ja. Men uansett, da tar jeg team deathmatch. Det er på en måte sånn battle royale som Fortnite, free for all. Ja. Jeg tar bare, teknisk sett, tror jeg bare tar online team deathmatch, sniper, play. Og ja, der, og så her er vi sånn at man kan drive og snipe. Der. Åh, det er en som ser på streamen! Ok. Jeg tenker vi går... jeg er ikke helt sikker på hva det her egentlig er til, men ja, ok. Og så går det an å invite folk, selvfølgelig. Ja. Nei, vent, spiller han Jonas det? Hvis han Jonas spiller det, så er det helt sykt. For det vet ikke jeg også noe om. Ok. Som aldersgrensa. Ja, det er aldersgrensa ikke noe egentlig særlig viktig, men det er bra spill. Hvis dere ser at det er noe litt sånn veldig, veldig dårlig kvalitet på streamen, så er det bare å si fra i kommentarfeltet. For jeg leser egentlig det meste på en stream da. Og vi er Blackwood Team. By the way. Men... ja, vi... ja, fordi at jeg prøvde jo... jeg har jo... han Erik anbefalte meg jo... 320 ping høy. Eller P da. Jeg vet ikke om det... jeg vet ikke helt om det er ping, men i alle fall... så går det altså selvfølgelig an å lukke en garasjeport, som er veldig kult. Så bruker man trekant for å bytte våpen til revolverer som pistol og sånt. Og her kan man... granat. Han står i spagaten. Se folkens, herregud, de sniper han. Altså spagaten. Men bare si fra i kommentarfeltet hvis det, er for dårlig kvalitet på streamen. Da skal jeg
Da kan jeg like godt stoppe streamen, lage en ny og med bedre kvalitet. Men nå prøver jeg 320p standard. Kanskje det er bedre, herregud, altså. Yeah. Litt god. Jeg er ikke så god i det her spillet, for jeg har ikke spilt det så særlig mye. Jeg har liksom gått litt sånn mest Fortnite, fordi jeg har fått Battle Pass nettopp, så... Selv om jeg liker egentlig Warface litt bedre, akkurat nå, i periodene. Der ja, ett kill. We got one. Der ja. Så kjempe og se, tror han er så god. Nei, det er ikke mulig. Så kjempe der, det er ikke lurt. Hva slags stemme er det der? Problemet nå er at jeg ikke vet hvor man ligger engang. Ah. Come on da! Hva er problemet da, miss? Jeg tror jeg ligger nå. Oh, hodet hans. Ja. Nei! Are you serious? Farsken! Ok, jeg er ikke så god å snipe. For jeg har så dårlig grep, se her. Jeg sikkert kan ikke stå i ro, se. Jeg gjør ingenting om det beveger meg, så helt sykt, så... Se da, jeg gjør ingenting, jeg bare holder sinne. Åh, oh. Du, det var helt stille saker. Du, seriøst, dere, seriøst. Jeg hørte ikke en dritt. Jeg tror ikke dere hørte noe heller, så jeg ikke hørte noe. Så seriøst, jeg hørte ikke et eneste skudd. I'm going to camp with he. Okay. Pass på at det ikke kommer noen hit, da. Nå går han å skyte gjennom vinduet også, som er veldig kul. Det kommer vel ikke et fly nå? Hvorfor på meg? Seriøst? Ah. Ah. Hvorfor akkurat meg? Wow. Han der, sånn der er litt bedre sniper enn jeg for å si sånn, han har i alle fall Så går det an når du hjelper ham, det er ofte sånn precise her. Med to fingre, da betyr det, man har to fingre, og her en finger og to fingre. To fingre betyr at du løfter en opp, når det er noen der da, som de må trykke firkant for at det skal skje. Og så løfter den da opp, og bare en finger, det betyr bare at du løfter dem opp, men de ikke løfter dem opp, så... Det er best å ha to fingre. Det er liksom... Det er litt bedre. Å, herregud, han der! De står og camper der hele tiden, wow. Det her er ikke sånn skikkelig raid-spill, for du respawner jo uansett. Det er ikke et skikkelig raid-spill, egentlig. Det er ganske... Det er ikke så vanskelig å dø akkurat heller, så... Det er liksom one-shot hele tida. Med sniper da, men her slags one-shot. Bare skriv ting i kommentarfeltet. Om jeg er dårlig å snipe, eller om jeg er god. Jeg har slått selv 4-3 kills, men det går ikke an å se det sånn. Med mindre man dreper noen da. Så det er ikke lurt å stå og kjempe
for lenge. Her, du, det står, han står der, og så står liksom han bare sånn der, hallo, gutte. Hallo, de er rett der, stopper han. De bare prøver, liksom. Ah, come on! Kill stjæler, da. Jeg skal stjæle freaking skill sånn inn hele tiden. Jeg er ikke det som ser. Det kan jeg ikke. There we go. Herregud, dere har 7 kills. Det kommer noen. Gutta! Det er rekord, kill-rekorden min! Jeg har ikke fått 7 kills uten å dø før. Sånn helt seriøst, gutta! Sånn helt seriøst, det er kill-rekorden min. Får jeg 80 kills? Dere! Fader, står han campet der. Fader, jeg skal drepe han. Fader. Jeg fikk frikkings 8 kills. Står du og campet der, hæ? Står du og... Han står og campet der. Jep, det gjør han. Jep, ingen vet at han er der. Eller, jo, teknisk sett vet han at han er der. What the fuck? Jeg bare sier, det er eneste jeg sier nå. What the fuck? What's that shit? Jeg tok ham! Fuck you! Men jeg er ikke sikker at det telt som en kill, det vet jeg ikke. Det håper jeg virkelig, men... Hvordan klarer de å like egentlig? Hello, buddy. How's it going? Fuck off. Jeg tror jeg har drept han 3 ganger, og han har drept meg 2 ganger, så liksom. Fuck him. Ok. Skal jeg faen meg så revenge på han der? Jeg får ikke spørre. Hva tror de er noe? Men det er de faktisk ikke. De er ikke en dritt. Come on! Det eneste de her folkene driver med er å stjæle kills. Det er så urettferdig. Jeg ser... Vi vant! Yes, vi vant! Han på 5. plass! What? Æt dem for den banen igjen. Kom jeg på siste plass! How is that possible? Nei, jeg kom ikke på siste plass, men... Jeg fikk... Hvor mange kills fikk jeg, dere? 14, kaff! What? 14 bare! Bare 14! How is that possible? Jeg fikk litt money da. Du, dere, jeg fikk mer penger enn han som kom på første plass. Wow. How is that possible? Og så døde jeg bare 2. Nei, ikke 2 ganger, herregud. Headshot kills 2. Fikk jeg nytt sikte, eller?
Yes! Inventory till snipern. Jag måste se om jag får nytt sikte. För det är helt insane hvis jag faktiskt ska få ett nytt sikte. Herregud, helsike. Du kan lära inget på en heavy sniper. Jag tror jag får en silence och sånt. Men... herregud, jag är så dum. För det går inte att se. Jag tycker det går inte att se. Du kan gå in i matchen och liksom... jag tror du kan... Ja, för han... Ja, för att de har spelet. De har... Han... nej, Erik har spilt det mye allerede, shit. Men, man kan gå liksom inn i spillet, kan man gå inn i inventoryet sitt, og liksom må skifte på sikt og sånn, det dritkult. Men, herregud, shit, sånn Jonas har det, og han Erik har Norge, men jeg visste jo at det han Erik har Norge hadde, for det er lastet ned, for jeg anbefalte det. Yes! Vi er Warface Team! Yay! La! Ok. Jeg må bare gå inn i inventoryet mitt kjapt og sjekke... Ja. Sær, folkens. Her er inventoryet mitt, og okay, jeg har ingenting. Jeg trodde jeg hadde, det er sikkert en annen sniper. Jeg har en semi-auto også, mange som sniper meg, bare hater det. Tror du ikke jeg ser det? Ting du ser. Tror du ikke jeg ser det? Tror du ikke vi ser det? Han er helt skrekk. Han tror faktisk ikke vi ser han. Vi ser han. Hæ? Who the fuck was that? Fucking people here are... Let me up! I will up! Tid, de står og kjemper der hele tiden. Where the crap are they? Sånn helt seriøst, hvor i hulest er de? De er jo ikke her. Seriøst. De er ikke her. Det er ingen som er her. Jeg ser ingen. Det er bare full fighting der. For det er det... Ingen som vil lise frem, unntil han der, som nettopp døde. Så det er folk overalt. Det. Dette gir ikke mening. Det er ikke folk her. Så er det bare masse skyting, og så ser jeg ingen. Det er... der er han. Døde han. Nei, det var han ikke. Han er bare god. The snipers are bored. Du. Det der er alvorlig. Ja, akkurat. Ser dere han der? Han er god. Det er alvorlig. Han er alvorlig god. Så derfor må vi kille han. For han er for god til å være her. Så derfor er vi nødt til å avlive han. Dessverre. Ok, det var ikke han engang. Men ok. Kan fremdeles avlive han. Prøver vi det minste. Hva er greia med å prøve å hive en grenade så langt unna? Du vet du ikke trenger. Nasty!
seriøst ingen som gidder å vise seg. Se, jævla kjent. Seriøst, han der. Jeg så han, men jeg fikk ikke... Jeg klarte bare ikke å skyte. Og man kan ikke springe for ever her, eller. Det må man huske på. Og hvis man tror det er noe feil med kontrollen, så er det ikke. Det er bare noe feil med hjernen sin. Men hjernen, da er det bare noe feil med hjernen. Ja. Seriøst. Hvor er det han tror han har tenkt seg? Hvor er det de der tror egentlig de... Hvor er det de der tror de kan egentlig gå? Sjekk dette. Nei! Å herregud, det der fjeset går ikke an å se engang. Det der er et usynlig tryne. Kan du gå under, jævla karakter? Sniper! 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 Hvor har misset? Fader, han der er god, altså! Ok, jeg må spille skittent. Ok, dere seriøst, jeg må spille skittent. Sånn helt seriøst, det går ikke an å ikke spille skittent her. For de spiller jævla skittent, så derfor... fikk jeg kill av en random grenade? Det der var liksom bare... Launch trap! Ok, der er han i det minste. Da vet jeg det. Og så står han og camper på det taket. Da tror jeg nok jeg bare kan komme i bakholdsangrep. Tror du det er noe, hæ? Er det en hund her? Hvordan var kjæledyr? Ok, de der er gode. De der er gode. Jeg tror det var en SMG. Og glem, og bare som dere vet, folk er sånn tuller med det. Det går godt å kjøre kjærlig, for jeg vet at det ikke går, at 100% ikke går an på det her spillet. Hvertfall så langt. I'm fucking dead. You are fucking dead! And I'm fucking dead! Hadde jeg tatt sniperen der, så kunne jeg faktisk ha drept han. Men dessverre gjorde jeg ikke det. Og første gang trodde jeg at den der garasjeporten var bugget det som er der, men den er faktisk ikke bugget, det er meningen. Tror jeg i det minste. Grenade out! Vent, han overlevde? Are you fucking serious? Han bare trollet meg med at han døde. Han trollet meg. Og han dukket under skuddet mitt. Det er Karl som spiller skittent. Og lat som han dø. Det er å spille skittent. Seriøst, og lat som han dø. Det er å spille skittent. We have planted the mine. Så da hadde vi granat nå. Så hadde det vært riktig tidspunkt å bruke på. To be honest. Come on! Nei! Ha!
jeg trodde han faktisk ventet med å, faktisk med å reloade det. Men så slem, så snill er han jo ikke. For han vil jo selvfølgelig drepe meg. Og det er jo slem på at han vil drepe meg. Hva er det slags spill det her? Han dødsspill. Hva er det jeg spiller egentlig? Hva er det egentlig jeg driver å spille? Det er jævla voldelig. Spill. Ok, jeg brukte opp nail min. Ok, han der er god til å snipe. Han der er jævla god. Han har drept meg fem ganger. Jeg skulle ha den silence på Nero! Come on! Det er for at han der skal drepe. Så bare vent litt, så skal vi se om jeg kan få drept han. Nei vel? Nero! Lukk porten! Sånn, så kan ikke de komme og bare tru dem. Altså, så er det så glad som han er død. Altså, det er... Ok. Vi vant, tydeligvis. SM... Alle stemmer for hele tiden for den banen, derfor er så bra. Så dere, vil dere at jeg skal gå skal prøve SMG kanskje? For jeg har ikke prøvd SMG engang, jeg har ikke vært altså. Eller shotgun, men jeg kan prøve SMG, det kan jeg. Selv om jeg liker sniper best, så kan jeg prøve det. Åh, det er ingenting, det er ingen som ser på Git. Dessverre. Hvem vil nå se på meg? Liksom, jeg har bare 6 abonnenter og sånt, så det er ikke rart. Vent! What the shit's going on? Vent da! Dere skal bare være sniper. Skal bare være sniper, kanskje. Hæ? Skal jeg være sniper? Eller skal jeg... Eller skal jeg gå for noe annet? Som SMG? Eller noe sånt? Vet dere hva? Vi kan gå... Nei... Åh, nei, jeg skal gå SMG! Ok, ja vel. Vi er da Warface, som er det beste teamet, fordi at spillet heter Warface. Og så er jo det snille teamet like merke best, liksom. Det blå merke best. Ja, jeg synes det er bare kulere. Blackwood, det gir jo egentlig ingen, det betyr jo svart tre, og det er jo teknisk sett, det går jo egentlig, altså, trærne er jo brun, så det gir egentlig ikke mening. Og Warface, det gir heller egentlig ikke så mye mening, for det betyr jo egentlig sånn kampfjes, eller, altså, det gir litt mer, det blir mye mer mening enn Blackwood, men liksom, altså, det er liksom, det er bare litt rart. Ja, se dere her, se dere her. Se nå her. På det, herregud, jeg har fått dritmange attachments. Herregud, men det er så jævla feil. Se denne knoken. Det er den verste knoken jeg har sett. Fire in the hole. Her er det jævla. Ok.
Pinley! Ikke den Sirusen. Ja, den hjelper helt jævlig da. Fire in the hole. Her fikk jeg et kill med granat. Ok, SMG er ganske bra da. Han er Erik, han har spilt lenge. Han Erik, vet du hva? Jeg synes han er litt så kult, Erik. Liksom, det er ikke så kult at han er Erik. Han er liksom... Han har spilt spill kortere, han har hatt spill kortere, men han er mye bedre med meg. Jeg ble The Crew 2. Jeg hadde sånn to uker lenger enn han eller noe sånt. Og han er mye bedre med meg, men jeg spiller ikke så ofte da. Men liksom... Og Warface. Har ikke jeg spilt nesten, men han hadde jo hele første spill, for jeg var brutta da. Og så er han bedre. Han er høyere enn levelen av hele pakka. Det er litt rart. Han er der. Herregud, har jeg ikke fiksa... Jeg har ikke siktet den. Jeg har jo det på, til sniperen. Her kan jeg gi ammo, by the way. Oi, ja, ok. Nei! Oi, ja, ok. De sniper nå. Jeg burde få meg bedre sikte til A-armen, for å si. Ja, A-armen da. Det er bare å si. Litt dårlig sikte, for å si sånn. Men det er bedre enn ingen sikte. Så kan man ikke se noe ut. Jeg så han, folkens, jeg vet, men det var ikke han der som er til meg. Så han, det, jeg vet at han var der. Jeg prøvde bare å fokusere på han der. Åh, ja, ok. Selvfølgelig. Jeg skal akkurat begynne å skyte han andre. Men du kan altså ha noe fake døden på det spillet her, så det er litt skult. Du kan, hvis du bare hvis du legger den ned, så ser det ut som du er død. Hvis du aimer på den, så ser du at den er faktisk i livet. Pass deg. Ah, fucking død. No-scope av meg? Var det no-scope, eller var det jækla quickscope? Det er sikkert jækla quickscope. Håper den hadde truffet. What? Hvordan er det der? Oi. Ok, nei. Det her går ikke. Jeg må spille med tryhard, ok, folkens? Fordi det her, det bare går ikke. Ja, folkens, han er her. Han er her, jeg vet. Denne Nathan skulle jeg egentlig aldri heve, fordi det var bare... unødvendig bruk av den. Han bruker den der, den der er jo dritt dårlig. Du, den der er det jeg ser meg ut, og den tar så lite damage. Stakkars han. Han er sikkert helt jævla noob. Han er sikkert noob. Men hvordan klarer han å hit? Ah, hæ? Du, altså bak bussen, det var jo de der som skjøt meg. Altså, er han der en hacker, eller er det bare han er jævla god? Det var et kraftig headshot.
ser gode hans. Det er så vidt jeg ser gode hans. To be honest. Okej. Tror det är den där snipern jag har. Den är jävla uppe. Okej. Ja, okej, det här är för dåligt sikte, folkens. Det är ett för dåligt sikte, precis som. Men så kan den där höra bara stängt. Så. Frag out. Grenade out. En stor kilomet. Gud, teammates. Ha lite liv. Oj, okej. Nej, jag hade ju lite liv uansett. Er det en SMG? Åh, nei, det er de armor-gudene. Men her, vent, hvordan... Hæ? Hvordan folk er det igjen? Er det den... Åh, det er de kiosken-folkene. Men hvordan... Men... Så, hva er det? Hva? Åh, det er sånn klatring. Frag out! Vent! Hæ? Come on! Come on, liksom! Surprise! Trippelkill! Så dere eller? Det var trippelkill! Herregud, jeg skvattet. Så dere det! Det var trippelkill! Oh nei, I'm dead, I'm dead, I'm fucking dead! Herregud, okay. Det var tre her så prat! Oh my god, jeg visste ikke at de var der en gang. Jeg trodde det bare var en. Sånn helt seriøst, jeg trodde det bare var en. Nei, lukk den her bare. Nei, vet du hva? Nei, den burde være åpnet. Den burde være seriøst bare. Ja, bra at du åpnet den, bra. Sorry, det var et feilgrep. For da fikk jeg ikke fokusere på dem, ikke sant? Så var det sånn. Det var et lite feilgrep der. Jeg tror sånn hvis man holdt den inn, så kommer man vende til å kaste. Oi, ok. Nei, ok. Bestemmer det. Men har ikke han samme våpen som meg? Har ikke han det samme våpen som... Se her. Jo, han har samme... Jeg tror han har samme våpen, bare sånn her LMG-grill. Men, jeg må få bedre armor, for å være helt ærlig. Jeg har så litt liv. Jeg kan ikke bytte... Ok, nei. Hvorfor bruker de pistol hele tiden? De er så feig! Liksom, jeg er ikke feig, men liksom, det er litt rart. Når de har en SMG, så bruker de pistol. Jeg synes ikke de er så pro at de ikke trenger å bruke den. Surprise! Det var revenge. Fordi at du drepte meg. Ja. Jeg kan si at hvis de er her nå, så dreper de. De bare døde og sånn plutselig. Boom! Grenade! Yay, vi vant! Jeg ser for den. Den der er veldig bra. Jep, bra. Den der, for den der er faktisk veldig bra. Jeg må være SMG, folk. Folkens, jeg må være SMG. Jeg skal bare sjekke hvem som er online.
Ok. Ja, noen, men ikke så mange. Ok, sånn. Får jeg lov til å bytte et SMG, eller? Er det mulig å få lov til det? Is it possible or not? Because I don't know. Ah. Så bare åpne opp den. Bare sånn, yeah. Pish! Nå. Er det shotgun? Heldigvis ikke. Ok, ja, folkens. Da blir jeg SMG. Og forhåpentligvis har jeg et ganske bra våpen nå. Forhåpentligvis. Ok, Warface Team. Baby. Hvis denne, dette er den banen jeg tror det er, så er dette min favorittbane. Bum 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 bum. Okay, guys, we gonna do this today. So, guys, today we gonna game this cool game now. Okay. Det er bare som jeg som gjør på laget. Wow. Eliminate the enemy team. Oi, yeah! Pish! Ok, det der var et kult sikte. Ah, spørsmål. Er det her et bedre sikte? Nei! Det er seriøst best. Frag out! Ok, det der var helt rendig granat. Oi! Oi da! Surprise, liksom! Surprise! Men da kommer jeg også som en surprise. Kanskje en granat? Så det er noe bra. Tror dere det er bra, hæ? Kanskje... Ok, SMG'en tar ganske mye liv. For å være helt ærlig, så er denne SMG'en ganske bra. Take it out! Ok, det var... ingen ser han! Det var ingen som så han! Impossible! Oi da. God fuck her. Han er litt... He was too good to die, guys! Just try! Are you fucking... Okay, jeg bare døde med Nate. Wow. Jeg skal bare sjekke om det går an til å holde inne den. For å liksom hive den ned. Yep. Take your shit. Så kunne det være quick kill. Surprise! Okay, nei. Nei, okay. Dere må ikke tro dere er noe. Der. Hvis dere har sett... Og dere, forresten. Dere burde se på The Nelvik Show på Instagram. Det er kjempemorsomt. Og det er søskende barn som driver å legge morsomme videoer. Noen litt sånne her ekle... Det er nesten bare banning i det, men det er veldig morsomt. Særlig den nyeste. Så er Kevin. Her er det stærmene med. Altså bare... Det er veldig bra. Det er hei Kevin har du sammen med meg. Det er det. Er det jeg som kan heale folk? I armor, ja. Let's go for your armor, guy. Boy! Ok, nei, nei vel, ok.
Do you need like armor? Do you need armor? Do you need fucking armor? Do you need armor? Oh, herregud. Du, det der er en shotgun, du. Ok, jeg nesten må ha en shotgun, du, da. Så det er ikke seriøst. Frag out! Seriøst. De tar over! Folkens, de tar over! Frag out! Come on! Give him armor! Surprise! Oh, my God, look at that hand. Pinly! I can give you some armor, guys. Surprise! Okay, han der har mye armor. Den der som liksom litt moderat. Frag out! Han der! He fucking did! Can I give me... I need armor. Can I give me... Hvorfor kan ikke jeg gi meg selv armor? Hva er greia han? Og jeg har gitt meg armor allerede. Selvfølgelig. Pass på! De er farlige. They are many stupid... Han der kom bare... Hæ? Jeg tror han skjønner han skjønner han først gjennom veggen. Frag out! Frag out! Er han sammen? Du skal prøve å pumpe folk i hodet hele tiden. You need armor. Hvor er han? Jeg er helt forvirra. Det er ingen folk her. Give him armor. We need armor, guys. We can plant the... A mine right here. Wait. Do you need armor? Oh, vent! That's okay, wait, it's dead, brava. Give me armor. I need armor. Oh, come on. So come on, set them in the couch. Hey, do you need armor? I can give you some. Det er faktisk ganske morsomt å være... Ok, dere, jeg har en god idé. Hvis jeg fukker meg sånn... Jævla! Fort meg tatt min her, kan det her gå som smurt. Jep, akkurat. Ha det, altså. Do you need armor? Nope. He didn't think to need armor. Ok, der. Ok. 2 kills on the board. Reload! Der ja. Hæ? Shotgun? Ah, shotgun må gjennom veggen. Litt rart, men ok. Fire! Hvor mange granater det var der? Planta en mine der nå? Jeg vet ikke helt. Can't win them all. Hæ? Better luck next time.
Vi tappade dem. Ja, ja. Jag går på första plats i alla fall. Yay. Ja, vi får. Jep. Den gången ska jag prova att vara shotgun 4. Och förhoppningsvis går det bättre. För det är en sån här angreppsbana liksom. Det är ganska... Ja. Det är väldigt goda folk. Det är det som är på laget där, de är väldigt goda. De flesta i alla fall. Okej. Ja. Den har bedre rage, og den tar bedre liv. Se her. Ja vel da. Det blir vel den. Fasan. Men vi har någon en lite god person, någon fakt med en skoda. Eliminate the enemy team. Okej, det här är lite sett. Okej. Tackar. Har du redan dött jag? Jag spelar ett jävla spel. Ja. Det är inte dåligt. Ja, akkurat. Jag provade att visa det, men jag streamar ju alltså, så du borde vara lite stille. Jag kan heala på. Shotgun 4 är inte så, det är inte någon bra, han, den sugde. Ja, likadant, jag nej, okej. Nej, väl. Och så kan han heala folk. Yay. Han kan inte skjuta oss här speciellt, jag kan inte skjuta oss speciellt långt. Den här eländiga shotgun. Vad är den där egentligen? Självklart kan jag heala mig själv. Nej, det kan jag. Jo, jag kan egentligen det. Bra vad man gjorde igen. För det husker jag seriöst. Ja. Okej, han är sugde. Shotgun ska inte vara något speciellt. Det var bara helt jävligt. Det tar ju så lite damage. Det klarar ju one shot.
both got the gun. One. Nej, vet du vad? Det här är ditt. Det här är ditt. Come on. Ha? Ha? Vad är det du säger? Ha? Jag får inte höra det. Jag spiller. Come on. Vad är det du säger? Klocka. Du, vän min. Det är inte viktigt att du spör om vad klocka är hela tiden. Så kom det en granat. SMG var lite bättre så. Ja. Detta här var rimligt pinlig dåligt. Ja, akkurat. Sniper också, det är liksom. Det här var dritt. Det här är liksom det värsta som är en shotgun. Jag behöver massor. Hello, motherfucker! Så står den där, du. Det är inte vilket spel man kan range nå särskilt på. Helt seriöst. Det är bara vilket spel man kan race på. Det är man respawnar nu, sett. Hade det... Men det går an att ta sådana free for all. Då har man på alene där. Det är sådär mer. Det kan man se att... Det är nästan som Battle Royale. Man startar med en kniv och finner vapen. Jag tror det är sånt där. Mindre är sånt helt fel. Herregud, nu blev det ju helt jävligt. Herregud, det är långt. This is boring. Come on, du stjäl killet. Igenom han också. Ja, granat, självfølgelig. Han där, jag tror det är en SMG. Du, det är lika SMG best. Shotgun. Alltså, shotgun, det var inte helt som jag hade förväntat. Alltså, inte hårt, det är ditt bra. Men, liksom, Være shotgun, du. Da var du borte, Benjamin, ja, selvfølgelig. Vad kan jag se? Nu är det över. Vad kan jag se? Nu är det över. Farsken med over. Jag såg han där. Jag såg att han inte var i livet. Men det går an att få sensitiviteten lite bättre än det här. Alltså. Det borde det. Jag ska försöka. Åh, vänta. Går det att byta? Shit. Går det att byta? Det är ju dritbra, va? För det visste jag. Kämminga.
Nu respawnar också med en SMG. Ja, nu Marvin, nu respawnar som är SMG. Sen nu folkens. Dig! SMG! Yeah, den här planten minus, men det var det bra. That's what I'm talking about. Mission accomplished. Yay! Jag ska inte ha någon som sagt en minut då. Den banan igen. Lisa en banan igen. Nåväl. Kom på. Ja, så var jag fick bara 12 kills. Ja, grunden till det var för att jag var så inne och dålig. Med den shotgun. Jag vet inte att det kan vara bytt så. Frag out. SMG boys. SMG boys. We go for armor. We just go for. Nej, vi ska det inte. Vi går inte för armor, folkens. Vi går inte för armor. Vi går för den här. Nej, den gången går vi för den här. Jo, jag vill ha det vapnet där. Jag vill ha det vapnet där. Jag ska ha det jävla vapnet. Så nu bara spela häftigt bra. De sa, ha det. Om jag inte är folken så tror jag man kan må sluta streamen. Kanske om sån tre runder eller något sånt. Men ja, hangar. Är inte sån här flybase eller något sånt. Jag tror nog det är det. Ja. Hur lång tid ska det här ta egentligen? Ja. Det må nog bli klar i det minsta. Där ja, nu väntar vi på det och där ska vi alltså nu då. Nu ska det vara klart. Här då, game starting. Eliminate the enemy team. Eliminate the enemy freaking fucking team. Yeah. And it. We're done. Slags bane! Surprise! Surprise! Blitzbombe, ja. Han er en gang. Da må han kan ha vært ganske god. Hvis jeg hadde tatt selvmord med en granaten, så hadde det vært. Ok, nei. Nej väl. Do you need armor? No. No. Mina, yes. Peace. Planted the man right there. He's one shot, by the way, guys. He's one shot, by the way. So like, if you anyone can kill him, that will be super awesome.
det där vapnet, ja. Japp, det där vapnet må jag ha. Det ska jag ha. Det vapnet där ska jag ha. Vill jag det, tror jag? Okej, det där... Fry out! Seriöst. Okej, det här är lite sån... Jag tror jag bara switch... Vi går sniper, folkens. Nej, vi går AR. Seriöst. För den här shotgun är jävla dålig. Du borde ha två fingrar, du vet det. Thank you. Insane kill. Okej, nej, vet du vad? Det där... Det där var... ett roll. Hade bara switchat till det. The revolver! Så hade vi varit... good to go. Får vi faktiskt få killtapp här. Så, tydligvis. Herregud, han tog självmord. Det är lite fin när man faktiskt ska göra det. Wow. Du är riktigt här sikten då. Dudes. I like this sikte. Okej, han samma duden igen. Wow. Okej, revenge. Come on, folkens. Nu ska vi ta revenge. Hallå, folkens. Där ja, tack ska du ha. Hjälp mig upp nu, sånn. Bra samarbete. Fire in the hole. Åh, han där var ond. Ja, jag tror han var snill. Bitch! Hallå? No one? Okej. Okay. I can help you guys! Selmord! Are you trying or are you lying? Oh.
Give me some ammo. Thank you. Right up. Did that. Wee! Det blir på mye av den springer. Så man, hvis man under den her, så kan man ikke springe. Ok, så kan du nu forstå det. Ok, jeg burde egentlig vente der. Jeg kunne reloade på hvor jeg ville skyte. Litt dårlig valg, kanskje. Help me up! Thank you, brother! Og der var noen som skjøt på meg, gitt. Hva faen var det som skjedde? Hva faen? Ok. Hvorfor blir jeg kikka? Ah, wow. Ah, come on.